Utdatte Kongsvinger til Huse. Og Eidsvoll gikk til Huse. Hva skal vi ta, Martin? Hvilke skal vi ta? Hallo, Luke. Velkommen til ny blogg fra SpillExpo. Det dag 2, og det ganske mye folk her i dag. Jeg nå på hovedscenen, og vi skal snart vise oss noen klipp av det nyeste Assassin's Creed-gamen. Og jeg er veldig spent, jeg. Nå har jeg sett noen bilklipp av Assassin's Creed-gamen. Den har premiere 21. oktober. Nei, desember, mener jeg. Så jeg gleder meg sinnssykt med den filmen. Den blir skikkelig bra. Kan du fortelle litt om hvorfor du startet med YouTube i det hele tatt? Husker du det? Jeg startet med YouTube fordi det var et sted hvor jeg kunne slippe ut kreativiteten min og mine tanker og følelser. Og det blir på en måte sånn igjen. Så heldigvis får svart da. Så hopper vi opp ned. Så ser vi oss tilbake igjen.
ans veldig fast. Noen folk med mulighet egentlig til å få seg ut videre. Prøv å ta opp CSN-en sin, men det hjelper så ei. Mors. Davis. Nå jeg på hovedscenen igjen, og der skal Deephead presentere sangen om Owlboy, som jeg har spilt på kanalen min. Så... That's cool. We'll just have to do this. So... So, we find the lost Owlboy. Yeah. It's some year, we can say. We started development in 2007. Well, I did. Well, yeah. And I joined the team later on. But for the past 6 years... Nå så jeg i køen på å teste PlayStation VR. Jeg aner ikke hvor lang tid det vil ta, men jeg kan ta tiden. På Spillexpo over, nemlig dag nummer 2, og har dere koset dere? Ja, vi har koset oss. Yes. Sjekk ut PAX igjen, Bismetta og Cortez. Linket til kanalen deres er i beskrivelsen. Tusen takk for at du så på, og så ses vi neste gang. Ha det bra!